God ettermiddag, godt folk. Jeg heter Rasmus Hansson og den ene av talspersonene i Miljøpartiet De Grønne, sammen med Une Aina Bastholm. Og nå det min tur til å få lov til å snakke som en partileder for Miljøpartiet De Grønne. Det var hyggelig å se at folk har møtt opp, i hvert fall et visst antall, i den fine sola i Arendal. Kan jeg få det første bildet? Det har vi her. Ikke det andre. Det, takk. Tenk dere at en diger meteor kommer brasende mot jorda. Vi vet at den vil anrette fryktelig skade. Vi vet hvordan vi kan stoppe den. Og så har vi en regjering og et stortingsflertall som ruller med øynene over oss som maser sånn over denne meteorsaken. De sier jo, jo, det er jo leit med den meteoren, men det er mye annet som tross alt er viktigere. Dette er selvfølgelig et veldig dramatisk bilde. Men det er faktisk en ganske god illustrasjon på den situasjonen som vi mennesker er i dag. Det er en dramatisk situasjon. For mens sola skinner her i fredelige Arendal, så står menneskeheten overfor en situasjon som den ikke har stått i sin samlede historie. Vi står på det punktet i vår historie, og vi må slutte å tro at forutsetningen for velstand, utvikling, fred, sikkerhet, mer kunnskap, at forutsetningen for det er at vi spiser opp stadig mer av jordas ressurser, at vi setter jordas livsmiljø under stadig mer press, at vi spiser opp stadig mer av jordas natur. Dette vet vi nå at vi er nødt til å slutte med, og vi vet at det betyr en grunnleggende omlegging av hvordan vi jobber i samfunnet vårt, hvilke prioriteringer vi gjør, og hvilke ting vi lar være å gjøre. Og vi vet først og fremst at konsekvensen av å ikke slutte, at konsekvensen av å ikke legge om, blir dramatiske. De blir så dramatiske at vi ikke kan ta ansvar for å risikere dem. Forskerne rundt oss, ikke minst her i Norge, hvor vi har mye flinke folk, er enormt bekymret. De bruker veldig sterke ord om hva som er i ferd med å skje med klima, med naturen på jorda, med artene. For konsekvensen av den utviklingen vi er i her på jorda, de blir omtrent like dramatiske som et meteornedslag hvis vi ikke stanser den klima- og miljøutviklingen vi står oppe i. Vi utrydder nå jordas arter i et omfang som forskerne sier nærmer seg de store masseutryddelsene som har skjedd tidligere i jordas historie, blant annet gjennom meteornedslag. Og noe av det aller viktigste grunnlaget for sivilisasjonen som vi er en del av, og som vi er avhengig av, det stabile klima som har eksistert så lenge menneskenes sivilisasjon har eksistert, det er i ferd med å endre seg. Og de klima- og miljøødeleggelsene som følger av det, de angriper vår fred, de angriper vår velferd, og de angriper vårt og våre etterkommeres livsgrunnlag. Og så er selvfølgelig dommedagsprofetier veldig upopulære greier. Men det er én ting som er verre enn dommedagsprofetier, og det er å bagatellisere alvoret i virkeligheten. Og virkeligheten er at vi må endre nå, hvis vi vil bevare livsgrunnlaget for moderne sivilisasjon og utvikling, og for de som kommer etter oss. I dag vet vi alle at det er et stort gap mellom det forskningen forteller oss, og den politikken som føres i mange land, og dessverre også her i Norge, av de store partiene som veksler om makta, Høyre og Arbeiderpartiet, og deres støttepartier. Miljøpartiet De Grønne er her for å lukke det gapet.
Vi vil ta vitenskapen og kunnskapen på alvor. Vi vil bruke det kunnskapen til det kunnskap skal brukes til, til å lage bedre løsninger. Og Miljøpartiet De Grønne vil ha med folk, vi vil ha med næringsliv, og vi vil ha med de andre partiene på å skape velferd i Norge i fremtiden, på måter som ikke ødelegger for de som kommer etter oss. Og det vil vi begynne å gjøre nå. I år fikk vi nye opplysninger om at The Great Barrier Reef, det svære revet utenfor Australia, er på vei til å dø som følge av klimaendringer. Et blant veldig mange sånne eksempler. Men dette er altså et økosystem som har eksistert i mange hundre tusen år, og som er enormt viktig for livet i Stillehavet og for fiskeri og annen næringsvirksomhet, og som inneholder myriader av arter. Siden 1985 så har halvparten av korallen i det økosystemet dødd. Det er ett eksempel blant veldig mange, og spørsmålet vi må stille oss er, kan vi la sånt skje uten at vi gjør alt som står i vår makt for å begrense det? Og så kan jeg få et lysbilde til. Hei sånn. Det var veldig illustrerende, fordi det er ikke det bildet jeg skal ha. Jeg skal ha et til, kanskje. Der. Dette er ikke et bilde fra tornadosesongen i Oklahoma i USA. Det er et bilde fra skypumper som er tatt her utenfor Arendal. Dette er vær i Norge nå. Det er bare et par uker siden det var en skypumpe av lignende kaliber innerst ved Oslo. Hvis jeg hadde vist frem et sånt bilde for 5 år siden og sagt at dette her, det er fremtidens vær i Norge, så ville jeg møtt en tornado av kritikk for useriøse dommedagsprofetier. Men nå er altså tornadoene her. De gjør ikke noe skade forløpig, men vi har altså skaffet oss et nytt vær. Odda sentrum for på elva. Veier blir stengt, kjellere fylles med vann, bedrifter ødelegges, nye nedbørsrekorder, flommer og jordskred er blitt daglig nyhetsstoff. Det regner allerede 20% mer nå enn det gjorde for 100 år siden. Og alt dette er helt i tråd med det forskerne forteller oss at kommer til å skje, og som kommer til å fortsette å utvikle seg. Og dette er ikke bare vått, det er dyrt. Hele Norges vann, rør og kloaksystem må dimensjoneres opp. Boligområdet må flyttes. Vi må bygge hus annerledes. Vi må bygge byene annerledes for å tåle alt vannet. Og det blir mer. Men flom er ikke nok dyrt for Norge. Men klimaendringene er mye mer alvorlige for andre mennesker, andre steder i verden. Middelhavsregionen, Midtøsten, Nord-Afrika og Sør-Afrika er nå inne i sin verste tørkeperiode på 900 år. I Nord-Amerika og Australia er tørken minst like ille, og vi vet at den vil øke. Dette vil ramme titals, kanskje hundretals millioner mennesker, og først og fremst vil det ramme fattige mennesker. Og hva gjør mennesker når det blir for tørt til å dyrke mat, og maten blir for dyr? Da må de ut på vandring. Da havner de i konflikt. Og det var økende matpriser som utløste den arabiske våren, da en fortvilet mathandler satte fyr på seg selv i Tunisia. Noen mener at katastrofen vi nå opplever i Syria ble utløst av tørke og sviktende avlinger. Og om Norge kan takle våre nedbørs- og klimaproblemer, selv så er vi ikke immune mot andres problemer. Ragnarokket i Midtøsten truer jo også vår sikkerhet. I fjor sto Norge på hodet på grunn av en midlertidig økning i antall flyktninger til landet. Fremskrittspartiet og Høyre kalte det en katastrofe for Norge. Det var ingen katastrofe for Norge, men det var en katastrofe. For de menneskene som måtte gå og svømme fra Syria og hit. Klimaendringene kan gjøre flyktningeproblemet mye verre. Flyktningehjelpen anslår at flertall av flyktninger allerede i dag i verden flykter på grunn av naturkatastrofer, og de og alle andre, inklusive USAs militærstrategiske tenketanker, advarer mot at tallet vil øke voldsomt og utfordre jordas sikkerhet.
det ikke da fornuftig å føre en klimapolitikk og en miljøpolitikk som begrenser undergravingen av livsgrunnlaget for disse menneskene? En klimapolitikk som virkelig virker, og som kan beskytte Norge mot framtidens konflikter. Nytt bilde. Kjære folk, jeg velsignet med to barnebarn. Tiril der, og Trym der. De mitt nye kompass. Det Miljøpartiet De Grønne og jeg arbeider for, et samfunn hvor Tiril og Trym og alle andre har et trygt, fritt og kan utvikle sine liv. Alle politikere arbeider selvsagt for det, og det respekterer jeg fullt ut. Men hva slags samfunn dette såkalte bærekraftsamfunnet? Og hva må faktisk gjøres for å komme dit? Det samfunnet vi skal inn i, gjennom det grønne skiftet, det et samfunn hvor vi produserer, handler, tjener penger og skaffer oss velferd på måter som sikrer at Norge og verden er like rikt, like levende og like trygt for Trym og Tiril og for deres barnebarn som det for oss i dag. Det et samfunn som ikke lenger baserer seg på at vi må ødelegge litt mer av jorda vår, slippe ut litt mer kjemikalier, ødelegge litt mer natur for å komme videre. Og det her Miljøpartiet De Grønne skiller seg fra de andre partiene. Her vi radikale. Vi slår fast det opplagte. Vi tar vitenskapen på alvor. Vi må slutte å ødelegge. Og vi må gjøre det helt, ikke bare delvis. Og vi må gjøre det fort, ikke bare en annen gang. Halvveisløsninger til det bærekraftige samfunnet, halvveis gjennomføring av det grønne skiftet, vil ikke fungere, og det vil ikke gavne etterkommerne våre. Vi vet at disse samfunnsendringene kommer, og vi vet at det fullt mulig å sørge for at de vil gi menneskene et bedre liv. For alternativet at klima- og miljøkatastrofene treffer stadig flere av oss, og tvinger oss til endring gjennom ulykker, konflikt og urettferdighet som vi ikke har kontroll over. Derfor arbeider De Grønne for at omstilling til et bærekraftig samfunn skal skje på en konstruktiv og sivilisert måte. Vi må ta styring over det selv. Vi må ville det, og vi må gjøre det. Vi må bruke våre aller beste folk, våre største ressurser og våre beste kunnskaper til å planlegge og gjennomføre det grønne skiftet som samfunnet vårt går gjennom. For det skjer ikke av seg selv. Det skjer ikke ved å gjøre det billigst mulig. Og vi må ikke la det grønne skiftet drives fram av stadig større kostnader som påføres oss utenfra, og som påfører andre mennesker, andre steder, stadig større lidelser. I dag snakker heldigvis alle norske politikere om dette grønne skiftet. Og ja da, det gjøres mye mer enn for 10 år siden. Vi har mer jernbanesatsing, vi har fått elbiler, vi har teknologisatsing, vi får en fin EU-avtale. Men det store skiftet, som vi har visst om lenge, det skjer jo fortsatt ikke. Og hvorfor gjør de ikke det? Jo, det fordi de største satsingene i alle statsbudsjett som har vært lagt frem hittil, i alle de store partienes partiprogrammer, det fortsatt mer motorvei. Vi bruker mer penger til motorveier enn til jernbane. Det mer oljeleting. Vi bruker mye, mye, mye mer penger på å subsidiere ny oljeleting enn vi bruker på å utvikle fornybare løsninger. Og enn vi bruker på å satse på å bygge opp havvind, energieffektivisering, utvikling av nye bionæringer og landbruk basert på norske ressurser. Dette grunnen til at det går langsomt. Og grunnen at vi fortsetter å ødelegge uerstattelige matjord, natur, elver og verneområder for å få bygd veier, kraftverk og kjøpesentre litt billigere. Det det hele. Men kostnadene enorme og evige for Trym og Tiril. Arbeiderpartiet, Høyre og støttepartiene deres har lenge levd på et klimaforlik som de har insistert på at verdensledende, men som i virkeligheten en målbevisst kjempefiasko, som har gjort Norge til det eneste landet i Vesteuropa som utrolig nok har økt klimagassutslippene sine.
Sverige har kuttet sine med 25%, og flere andre land rundt oss ligger på samme nivå. I stedet for å kutte utslipp i Norge, har vi satset på enda mer olje og kjøpt klimaavlat på billigsalg i utlandet. Det blir ikke grønt skifte av sånt. Arbeiderpartiet, Fremskrittspartiet, Kristelig Folkeparti, Høyre og Senterpartiet skryter av Norge som en politisk, klimapolitisk lederstjerne. Men Norges suverent viktigste klimabidrag er oljevirksomheten og salget av den oljen som vi henter opp fra Norskehavet, Nordsjøen og Barentshavet. Olje og gass som Norge har solgt og tjent godt på har til sammen ført 14 milliarder tonn CO2 ut i atmosfæren. Det er en stor del, ikke en liten del, men en stor del av den klimaforurensningen som samlet sett har tilført atmosfæren de siste 50 årene. Gjennomsnittsnordmannen er ikke klimaledende. Han er en av verdens verste utslippere. Og det Sverdrup-feltet som Stortinget nylig åpnet mot Miljøpartiet De Grønnes stemme, kommer til å pøse ut ytterligere 900 millioner tonn CO2 i atmosfæren, 18 ganger Norges årlige nasjonale klimagassutslipp. Og dette vedtok altså det norske Stortinget mindre enn et år før de skrev under Parisavtalen. Er det så kjempevanskelig å gjennomføre dette grønne skiftet? Nei, det er det ikke. Mange tror at vi lenge har manglet planer og tiltak for hvordan vi skal gjøre Norge grønnere. Men vi har hatt planene i flere tiår. Den første tiltaksplanen for klima, for eksempel, er fra 1991. Den er skrevet på skrivemaskin. Klikk, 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 sa det da de skrev den. I denne 25 år gamle planen så finner vi mange ambisiøse og interessante planer som er veldig gjenkjennelige for oss i dag, og som fortsatt ikke er gjennomført. Der står det om å lagre CO2 i bakken. Det står om å gjøre 10% av bilparken elektrisk innen år 2000. Det står om å redusere biltrafikken i byene til fordel for sykkel og gange. Det betyr å bruke biodrivstoff, bygge lyntog og en masse andre planer. Og godt folk, dette har vi altså visst og hatt planlagt for oss i 25 år. Og da skjønner vel de fleste at vi kan ikke vente i 25 år til med å gjøre dette. Derfor er det veldig bra at Norge omsider har inngått et klimasamarbeid med EU, og at vi har signert en global klimaavtale i Paris. Men det er altså viktig å huske på, når vi nå skal gjennomføre disse avtalene, at det hadde jo ikke vært noe som helst problem for Stortinget å vedta disse tingene for 2 år siden, 5 år siden eller 10 år siden. Kunnskapen har vi hatt, men Arbeiderpartiet og Høyre har sagt nei, vi vil ikke. Av en eller annen mystisk grunn så har de ventet til det internasjonale samfunnet tvinger oss til å gjøre det. Og det er akkurat den måten vi ikke kommer videre på i det grønne skiftet. Vi må gjøre det selv. Og nå er jobben større enn noensinne, fordi vi ikke har gjort noe hittil. Å kutte 40% av utslippene, slik vi er forpliktet til i EU-avtalen, i transport, bygg, landbruk og så videre innen 2030, blir virkelig voldsomt krevende. Og bakom lurer Parisavtalen, og den krever enda mye mer. For den store klimaavtalen fra Paris betyr først og fremst én ting, og det er slutt på all kull, all olje og all gass. Vi må holde opp å produsere det, vi må holde opp å bruke det, ellers har vi ingen mulighet for å oppfylle det som Erna Solberg har skrevet under på i Paris. Så når disse kjempeløftene skal gjennomføres, så har det politiske Norge og norske velgere bare ett valg. Dere må få et tilstrekkelig, helgrønt, ansvarlig, offensivt og ambisiøst parti inn på Stortinget med mange nok mandater til å tvinge de andre partiene til å gjøre jobben sin, Miljøpartiet De Grønne. Heldigvis er jo ikke overgangen til et bærekraftig samfunn et sprang inn i det mørke intet. Vi vet at vi har hatt planer lenge, og vi vet at vi har ressurser, og vi har teknologi, og vi har kompetanse. Det vi trenger i tillegg er vilje. Vilje til planlegging, vilje til forpliktelse, vilje til gjennomføring, vilje til å prioritere,
investere og velge. Og vilje til å ta noen fighter og noen politiske kostnader der det trengs. Jeg kan love dere en ting. Miljøpartiet De Grønne har den viljen, og det har vi vist. Det grønne skiftet handler om å erstatte dyr, skitten, fossil energi med ren, gratis, fornybar energi. Og teknologien er allerede billigere enn kull og olje. Vindkraften og solkraften øker med en fart som sprenger alle vekstprognoser hvert eneste år. Og det skjer til tross for at oljesektoren har enorme ressurser til å bremse med, og enorme politiske kontakter som hjelper dem med å bremse, ikke minst her i Norge. Men selv i det som fortsatt er Europas treigeste solland, Norge, så økte solenergiinstalleringen med rundt 10% bare fra 2014 til 2015, og fra 2015 til 2016 ligger han til å doble seg. Og det tar av med en gang politikerne spiller på lag. Rema 1000 på Bjørndal i Oslo dekker stadig mer av sitt energiforbruk med de sol direkte, og det gjør de ikke minst fordi det nye byrådet med Miljøpartiet De Grønne, Arbeiderpartiet og SV bidrar til å dekke 40% av kostnadene til solcelleinstallasjon. Akkurat den mekanismen som har vært så vellykket bak elbilsatsingen i en litt annen variant, og som har ført til at Tyskland, England og andre land er blitt solenergiland og vindland i et helt annet omfang enn Norge foreløpig har gjort det. I England og Tyskland er Statoil en av de største leverandørene til havvindsatsing, som vi foreløpig ikke har fått noe av her i Norge. Og det norske oljeselskapet regner med å tjene store penger på å utvikle det som er en stor mulighet i fremtiden, ikke minst for Norge, men som de må til utlandet for å satse på. Inntil helt nylig, et forslag fra Miljøpartiet De Grønne ble utviklet og vedtatt i Stortinget rett før sommeren. Nå kommer havvindsatsingen så smått i Norge også. Og så handler det grønne skiftet veldig mye om transport. Forurensningen fra transport i Norge har økt med 24% siden 1990. Nordmenn flyr 10 ganger mer innenlands enn gjennomsnittet i Europa, og biltrafikken vår har økt med over 30%. Arbeiderpartiet og Høyre og deres støttepartier har satset voldsomt på bil, nesten ikke på jernbane, over flere tiår. Nå er jernbanesatsingen kommet, men bilsatsingen er fortsatt enda større og stjeler fokus og milliarder fra kollektivutbyggingen og areal fra norsk landbruk og norsk natur. I nabolandene våre så viser de at grønn transport er fullt mulig. Den nye svenske togforbindelsen mellom Oslo og Stockholm har ført til 74% flere reisende Oslo-Karlstad og 34% flere mellom Oslo og Stockholm. Og nå ønsker de å øke antallet avganger. Og den velkjente norske elbilsatsingen har jo vist at vi kan hvis vi vil. Hvis vi vil, og hvis vi bruker andre virkemidler enn det vi bruker av en eller annen grunn på alle andre løsninger. Elbilsatsingen vår er en kjempesuksess fordi vi har villet, fordi vi har investert og fordi vi har gjort det annerledes. Og det grønne skiftet handler om ny, bærekraftig industriutbygging. Norge har hatt tungindustri basert på ren og fornybar energi i over 100 år. Vi har en stor skipsfarts- og verftsnæring, stor marin kompetanse, og alle disse sektorene sitter på enorme muligheter ettersom oljealderen nå kommer til å ta slutt. Norsk industri har billig, ren energi, høy kompetanse, effektiv infrastruktur og har vist stor omstillingsevne. Så når de virkelige dommedagsprofetene, de som sier, jammen, hva skal vi leve av etter oljen? Jammen, Norge kommer til å gå på dunken. Jammen, økonomien vår kommer til å gå i oppløsning når vi ikke lenger har oljen. De dommedagsprofetene må jo svare, hvorfor skulle ikke den fantastiske norske industrien med all sin kompetanse kunne videreutvikle seg uten olje, når Sverige
aldri har hatt en dråpe olje og er en av verdens fremste velferdsnasjoner og industrinasjoner, og Tyskland det samme, selvfølgelig kan vi klare det. Dessuten handler det grønne skiftet om å bruke naturen vår på en smart måte og en bærekraftig måte. Miljøpartiet De Grønne har foreslått et selskap, Bionova, som skal støtte kartlegging og utvikling av næringer basert på de myriadene av stoffer og løsninger som finnes i havet, i skogen og i annen norsk natur. For naturens utvikling, evolusjonen, den som har skapt The Great Barrier Reef og alt annet, har jo frambrakt utallige løsninger som er bedre enn de løsningene menneskene har i dag. Vi vet alle at en stor del av alle medisiner har utgangspunkt i naturlige stoffer. Og det er viktig å minne seg selv om at en øyenstikker er en ekstremt mye mer effektiv og manøvrerbar flyger enn verdens beste helikopter. Vi har veldig mye å lære og hente av naturen hvis vi etterspør det, hvis vi skaffer oss kunnskapen. Alger kan produsere diesel, men i motsetning til Statoil kan de gjøre det klimaneutralt. Og vi kan utvikle landbruket vårt og matproduksjonen vår til å lage ren, sunn kvalitetsmat som er basert på norske ressurser, ikke på importert korn og soja. I Norge går en del ting innenfor bionæringen i riktig vei, men i landbruket er jeg redd vi må si at regjeringen og støttepartiene fører en politikk som peker motsatt vei, som sentraliserer oss vekk, og som gjør oss mer avhengig av importert fôr, og gjør norske fôrressurser ubrukelige og ulønnsomme. Og da er det jo interessant å minne seg selv om at det europeiske landet som ligner mest på landbruks-Norge, Schweiz, de har gjort det motsatte. De satser på nasjonale ressurser. De satser på å få hender i arbeid. De satser på god dyrevelferd, og de får det til. Dette handler ikke om hva som går an og ikke går an. Det handler om en politisk vilje til å gjøre Norge grønt. Og nå lover jo også statsminister Solberg et grønt skifte. Hipp hurra for Erna Solberg. De Grønne vil hjelpe til. Men det grønne skiftet krever altså mer enn forskning og elbiler og teknologifond. For miljøpolitikken må inn i all politikk. Det må inn i regionreformen, i nasjonal transportplan, i den forebyggende helsepolitikken, i skolen, i måten vi bygger ut tettsteder og byer på, og ikke minst i den økonomiske politikken. Det grønne skiftet er ikke et miljøprosjekt. Det er et samfunnsprosjekt. Det er et fellesprosjekt og en konstruktiv, inspirerende, nasjonal dugnad som Norge ikke bare bærekraftmessig, men mentalt og sosialt vil ha veldig godt av å gjennomføre. Der alle må ville, alle må yte, og alle til slutt vil høste fordelene. Men da må vi også tørre å stille spørsmål ved de helligste kuene. Høsten, som heldigvis ikke er her riktig enda, men som står foran oss, er statsbudsjett-tid. For Arbeiderpartiet og Høyre har økonomien alltid vært høyt hevet over naturlovene, over klima, miljø og dyreliv. De vil gjerne ta vare på planeten, men bare hvis det er lønnsomt, og bare hvis det er billig, og bare hvis det ikke kommer i veien for en vei. Et reelt grønt skifte krever at vi også bruker økonomien til naturens fordel, ikke bare omvendt. På lang tid må vi spørre det store og vanskelige spørsmålet. Er økonomisk vekst det riktige kravet og det riktige målet for en bedre livskvalitet og en levende jord? Og på kort sikt må vi bruke økonomi og budsjett målrettet for å drive det grønne skiftet. Vi har nylig i år blitt lovet det grønneste statsbudsjettet i Norge noensinne. Igjen, flott. Miljøpartiet De Grønne vil gjerne stemme for et virkelig grønt budsjett på Stortinget, selv om det har noe blått på seg også. Men et virkelig grønt budsjett er annerledes enn de budsjettene vi har sett hittil. Først og fremst, et grønt budsjett prioriterer ikke og premierer ikke forurensning og miljøødeleggelse. Og det har alle budsjetter gjort hittil, og jeg er vel redd for at det som kommer fortsatt vil gjøre det. Fortsatt subsidierer vi enda mer oljeleting, enda vi har funnet alt for mye olje, og enda det blir en større og større økonomisk risiko å investere skattepenger i oljevirksomhet.
Fortsatt gir vi rabatt på sprit og tobakk til de som flyr mest. Og vi gjør det lønnsomt å bygge ned matjord og verneområder. Og vi gjør det billigere å kaste og reparere. Det er ikke grønn økonomi. Det er ikke grønn budsjettering. For folk flest føles det fortsatt litt som å stryke på en IQ-test og prøve å leve miljøvennlig. Det er jo økonomisk mye smartere å gjøre alt det som forskerne sier at vi ikke bør gjøre. Det er dette et grønt skatteskifte og et grønt skifte i økonomien handler om. Vi må tvert imot gjøre det lønnsomt å leve miljøvennlig, og vi må bruke pengene til å investere i løsningene som gjør at dere som sitter her ikke behøver å være økofilosofer og økonisser for å kunne kalle dere grønne, men dere kan leve et vanlig liv i Arendal og Oslo og hvor vi nå enn kommer fra, uten at det blir en belastning for den fremtiden som Tiril og Trøm og alle deres barn og barnebarn skal vokse opp i. Og det er viktig å huske på at det vi skal bruke de grønne skattene og avgiftene til, som det er mye snakk om nå, det er ikke å finansiere skolen, det er ikke å bøte på helse- og sosialbudsjettet, det er å drive fram endring. Når vi bruker avgifter og skatter på grønne formål, så skal det være for å endre fra miljøfientlig adferd, fra miljøfientlig teknologi til miljøvennlig adferd og miljøvennlig teknologi. Da skal det være for å fjerne forurensning og miljøødeleggelse og premiere miljøvennlige løsninger og teknologi. Men da er det også viktig å huske på at når den miljøfientlige teknologien og den miljøfientlige adferden omsider er borte, så er også inntekten til staten fra avgiftene borte. Og derfor er det ikke en god idé å basere statsbudsjettets faste poster på miljøavgifter, og derfor er det ikke en god idé som Venstre og Kristelig Folkeparti har tatt i ordet for, å finansiere generelle skatteletter ved miljøavgifter på klimafientlig adferd. Vi må være tydelige på formålet med de grønne avgiftene, og vi må være tydelige på varigheten av dem. Og folk må vite hva de står overfor, og hvor lenge avgiften vil være der. Så kan vi til gjengjeld sette avgiften høyt nok til at den faktisk endrer adferd. Og den lange debatten om flyseteavgiften er jo et fryktelig godt eksempel på den store forvirringen som hersker hos både Høyre, Arbeiderpartiet og andre partier, og hva miljøavgifter er og skal brukes til. For det er jo flott at regjeringen innførte flyseteavgift. Miljøpartiet De Grønne støttet det helhjertet, og vi ønsker jo en vesentlig høyere flyseteavgift selv. Men det er selsomt når den samme regjeringen blånekter, når noen kritiserer dem for at avgiften kan komme til å virke, for at flytrafikken kan gå ned. Og det er enda mer selsomt når Arbeiderpartiet, som snakker varmt om utslippskutt og veldig stygt om Ryanair, går imot en bitteliten flyseteavgift fordi de er så redde for at den kan komme til å virke. Da har hverken høyrepartiene eller Arbeiderpartiet skjønt særlig mye av hva som er poenget med grønne skatter og avgifter. Og det er viktig at vi får en debatt opp mot det antatt grønne statsbudsjettet som vi skal få nå, som presiserer hva grønnheten skal bestå i og hvilke virkemidler den skal bruke. Det er ett år til neste stortingsvalg. Det året skal Miljøpartiet De Grønne bruke til å markere oss som et parti som alle skjønner at må inn på Stortinget med en stor gruppe for å sikre at det faktisk blir gjennomført et grønt skifte i Norge. Jeg har den største tro på den gode viljen til alle mine politiske kolleger på Stortinget og i fylkesting og kommuner fra alle partier. Men virkeligheten er, erfaringen er, faktum er at de har ikke gjort jobben. Og faktum er også at på Stortinget og i norsk offentlighet så har miljødebatten og den grønne debatten skutt
fart på en helt annen måte etter at Miljøpartiet De Grønne kom inn på Stortinget, og etterpå i fjor sommer kom inn i fylkesting og kommunestyrer over hele landet. Vi har gjennomført politikk allerede på den korte tiden. På Stortinget har vi fått på plass en klimalov som det har vært snakket om år ut og år inn. Vi var de som først foreslo å ta Statens pensjonsfond utland ut av kull. Det skjedde, og det betyr at Statens pensjonsfond utland etter hvert kommer til å gå ut av all fossil virksomhet. Og vi har nylig fått gjennomslag for vårt forslag om en ordentlig satsing på havvind, for å nevne noen få ting. I Oslo har vi vist hva som skjer når Miljøpartiet De Grønne får vippemakt. Der har vi fått med oss, sammen med SV, Arbeiderpartiet på en politikk som er så offensiv og så grønn at Arbeiderpartiet aldri har vært i nærheten av noe lignende. Det viser én ting, at når et parti er konsekvent nok, solid nok forankret i forskningen, konstruktiv og samarbeidsvillig nok, ja, så forandrer vi også politikken til de store partiene. Det Miljøpartiet De Grønne kommer til å jobbe med det neste året, fram mot valget, og det vi kommer til å gå til valg på, er det norske grønne skiftet må ha et sterkt Miljøparti De Grønne som motor. Og derfor sier jeg allerede nå, litt på forskudd, godt valg. Vi høres. Takk for meg. Hvis det er noen spørsmål eller kommentarer, så er jeg selvfølgelig mer enn villig til å ta imot det. Fredsdepartementet er ikke opprettet enda, men her på i Arendal så finnes det. Og du tar ikke med den militære forurensningen, og det er den aller største forurenser i hele verden, også i Norge. Og hvorfor er det en hellig ku? Hvorfor nevner ingen partier militær forurensning? Når du tenker på hva de ødelegger, hva de forurenser, så er det mye, mye mer enn noen annen sektor. Om det er mye mer i Norge, det vet jeg ikke, men jeg tar helt klart imot kritikken for at vi ikke nevner all den miljøødeleggelsen som militære forårsaker i fredstid, som selvfølgelig er betydelig, og framfor alt det som forårsakes i krig. Og jeg tar bare med meg at det bør nevnes spesifikt, så takk for det innspillet. Er det noen andre som har lyst til å si noe? Ja, det var et godt foredrag, men jeg har arbeidet inne på en sektor som heter som er skogbruk. Og der savner vi jo litt en del ting da. Blant annet som da ikke er riktig når det gjelder blant annet binding av karbon. Blant annet at skogen som er i vekst binder karbon, og når skogen da når toppen, så kulminerer den, og da binder den ikke med CO2. Og der savner vi jo da miljøbevegelsen. Ja, takk. Altså det med skogens og naturens betydning som CO2-binder burde jeg muligens nevnt, i tillegg til alle de andre tingene jeg burde nevnt. Men vi er jo veldig bevisste på det. Så er det en diskusjon om hvorvidt det er fornuftig å ta skogens og den øvrige naturens, for eksempel havets karbonbinding, som er mye, mye, mye større enn den norske skogens karbonbinding, inn i klimaregnskapet. Grunnen til at vi ikke ønsker å gjøre det, det er at det vil fungere som en ny unnskyldning for å la være å kutte utslipp innen oljesektoren, innen transportsektoren, og så videre.
Men det betyr ikke at vi ikke er tilhengere av å stimulere bruk av skogen som karbonbinder. Og så har vi en faglig diskusjon på når skogen faktisk såkalt holder opp å binde karbon. Det varer i hvert fall veldig mye lenger enn til hogstklasse 5. Og det betyr at det trengs en bedre dialog mellom miljøinteressene og skogbruket om hvordan vi får til en både klimavennlig og miljøvennlig og næringsvennlig forvaltning av skogen. For det nytter ikke med bare en av delene. Men bare for å svare på det, så er det jo det at, som jeg sier, det er kanskje litt at ikke folk her skjønner det faglige, men altså når skogen da vokser, du planter og så vokser den. Og så la oss si, i området her så vil det kanskje et grantre på god mark, la oss si 75 år, så vil det være biologisk hogstmoden. Og hvis du da kutter det treet, og så da teller åringene, for eksempel, så vil du se at det da vil det kanskje være veldig liten vekst. La oss stå det i 100 år. Og det når treet har nådd den biologiske hogstmoden, det er jo så lenge at den binder mengden karbon som bindes etter det, den er kanskje sånn. I forhold til kanskje du og han, professor Holsmark, altså sier at den binder vil binde så mye. Og det er jo altså ikke rett. Så vi er helt enige i det at vi kan ta vare på naturen. Jeg var i Jotunheimen for første gangen i år, og det var fantastisk. Og vi kan ta vare på skogen og gjerne verne 10% skog. Og jeg har bodd nordpå i mange år, og der kunne vi verne kanskje, i den kommunen jeg bodde i, kunne vi kanskje verne både 20-30% uten at det ville bety noe for grunneieren. Så det er ikke det. Men den skogen som da er mulig å drive økonomisk, den vil vi gjerne ha styring med, altså. Men det høres ut som vi er veldig enige, fordi det er ingen i Miljøpartiet De Grønne som er motstandere av at den produktive skogen skal drives kommersielt og effektivt innenfor levende skogstandarder og miljøkrav. Og hvis du er enig i at vi kan verne 10%, så er det veldig få konflikter igjen mellom skogbruket og miljøvernet, og mellom skogbruket og Miljøpartiet De Grønne. Så jeg synes dette var et veldig konstruktivt innlegg. Vi er nok kanskje fortsatt uenige på en del ting. Ja, jeg håper det. Ellers så blir det jo kjedelig. Her er en dame. Hei, Rasmus Hansen. Tusen takk. Vi hørte hvert ord, og jeg har bare lyst til å si til deg på vegne av Besteforeldrenes klimaaksjon, som er med røde luer her og med stand opp i gata, som du er medlem av med de skjønne barnebarna. Tusen takk fordi du faktisk representerer det eneste partiet som jeg sitter her nå og opplever virkelig tar ansvar for våre elskede barnebarns fremtid. Så kom og bli med oss, og gjerne med De Grønne. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hei. Jeg er leder av Norsk studentorganisasjon, og jeg lurer litt på hvilken rolle dere mener at høyere utdanning og forskning skal ha i det grønne skiftet. Og så har jeg selvfølgelig tatt med litt godt lesestoff til deg også. Takk skal du ha. Ordrett hvordan hva vi mener, det vil du selvfølgelig få når nye program vårt er vedtatt på landsmøtet i april 2017. Så jeg skal ikke foregripe all mora. Men det er jo ikke fnugg av tvil om at Miljøpartiet De Grønne er det parti i Norge som baserer seg aller mest på kunnskap, på forskning og på vitenskap, og dermed også på behovet for utdanning. Det framgår jo av måten vi argumenterer på, og det er den aller viktigste bærebjelken som gjør at vi som et lite parti likevel har stort gjennomslag, fordi det vi sier er riktig. Det betyr at vi er, og kommer til å være, og i større grad jo mer vi kommer i posisjon og får makt i det, et parti som vil støtte veldig sterkt opp under norsk forskning og utdanning, både fordi at samfunnsutviklingen trenger det, og fordi at arbeidsmarkedet, muligheten til å skaffe folk fremtid, eller arbeid i en fremtid som blir mer automatisert, mer krevende,
det vil i større og større grad baseres på forskning. Ikke nødvendigvis bare akademisk forskning, men vi blir flinkere til å se på hvordan vi utvikler yrkesfagene på en måte som gjør at de som, som har mer muligheter innenfor der, også har et sted å perfeksjonere seg, og ikke faller utenfor et ensidig akademisk system. Så jeg vil si én ting til. Og det er at forskning er strålende. Jeg har mye forskningsbakgrunn selv. Men det hjelper ikke hvis det ikke blir brukt. Og en av de veldig store paradoksene som vi lever i her i Norge, det er jo nettopp at vi har noe av verdens aller beste klima- og miljøforskning. Og forskerne innenfor de miljøene sier fryktelig høyt og tydelig fra om hva vi driver med, hvor vi er på vei. Og regjeringen og stortingsflertallet skryter hemningsløst av hvor flinke de er. Og etter at jeg har hørt våre verdensledende norske klimaforskere si at vi er nødt til å stanse CO2-utslippene og oljevirksomheten hvis vi ikke skal ødelegge resten av Arktis og resten av jorda, så sier de det var veldig hyggelig å høre, og for øvrig skal vi satse enda mer på oljevirksomhet i nord. Og det er et paradoks som dere som er innenfor forskningsmiljøene må ta med dere hjem. Hvorfor tåler dere det? Hvorfor hører dere at dette blir sagt om og om igjen, stikk i strid med det dere vet, og det forskningsmiljøene er forpliktet til å formidle? Det er en del av den norske samfunnsdebatten. Det er selvfølgelig ikke forskerne som bestemmer eller skal bestemme, og ikke skal dere være helt enige heller. Men det er en utfordring for norsk forskning at den ikke blir hørt på helt sentrale områder. Og det er bra for forskningen å ta med seg den, det dilemmaet hjem. Ja, tusen takk for svaret. Jeg tror vi kan debattere det her lenge. Og håper å se mange i kveld på Solsiden på Studentnasj. Alle er hjertelig velkommen. Flott. Takk. Er det? Interessant. Ok. Da takker jeg for meg. Noen har vært tålmodige. Det kommer vel flere partilederforedrag utover dagen, så hold ut og hør etter.